veldig klar runde til Cecilia det her. Ja, det imponerende av Cecilia. The first lady setter skapet på plass, særlig. Sånn skal det være. Det blir spennende å se den sekvensen om igjen, hvor Castillo måtte holde. Men det tøft. Dette så tøft som det blir I kvinneboksing. Var på vei ned, altså. Men klarte å holde seg oppe, trapp klokkereit på haka. Og Cecilia lar ikke Castillo komme I gang med jammen sin. Lar ikke Castillo komme bak han. Det kan ikke så godt. Kjempebra. Ja, får vi ikke se den sekvensen igjen da? Ikke like selvsikre blikket her nå. Skal vi få se det. Her ikke det. Her kom en. Nei, det var ikke den heller. Nei, men du traff med mye I runde tre I hvert fall, og det bra. Ja, en veldig bra runde av Cecilia. Enda mer kylig nå. Ja, har du klart å temme Castillo da? Kanskje? Ja, da igjen. Hun er kvikkere. Hun bokser henne ut nå. Men med en knockout-bokser som Castillo så det klart hun vil være farlig til det siste. Så skaller de nesten der. Kommer veldig tett på. Blir litt høy hake på Castillo. Det jo bra for Cecilia. Da det rom. Publikum responderer her I Arena Nord. Cecilia lar jabben gå. Planter den på nesa til Castillo. Ja, betydelig roligere I stilen nå, Castillo. Kjenner kanskje fortsatt de slagene som traff I forrige. Det blitt en tøff kamp det her. Men det visste vi at det kom til å bli. Treigere Castillo nå. Og den jabben sitter nydelig for Cecilia nå. Og hun får levert sin før Castillo kommer I gang med sin. Og så sitter høyre. Igjen. Det runger I arena nå. Brekkhus. En ny runde til Cecilia! Og jeg kjenner meg mye roligere nå, Thomas. Ja, mye roligere. Hun har veldig bra taket på det her nå, Cecilia. Og imponerende at hun går ut og tar krigen. Det var nok kanskje overraskende for Castillo at Cecilia gjorde. Det var et herlig taktisk grep.